Norge en ledende nasjon I den grønne omstillingen. 98% av kraftproduksjonen fornybar. Vårt mål om minst 50% reduksjon I klimagassutslipp innen 2030 I tråd med EUs målsetting. Allerede nå skaper norske selskaper nye, grønne arbeidsplasser. Men utviklingen går veldig raskt, og mange land satser stort. Vi har fundamentet, men andre land har momentet. Vi må handle nå for å styrke vår konkurranseposisjon. NHO og BCG har evaluert ulike nasjoners forutsetninger for å skape økonomisk vekst knyttet til den grønne omstillingen. Vi har vurdert konkurransekraft langs 5 dimensjoner og målet den med kvantitative indikatorer. Analysen viser at Norge ligger på 4. Plass I Europa, bak Danmark, Tyskland og Sverige. Vi har et solid utgangspunkt, men da ikke nok. De beste nasjonene har ambisiøse målsettinger og forener krefter på tvers av offentlig og privat sektor. Vår anbefaling tydelig. For å akselerere veksten knyttet til den grønne omstillingen, trenger vi en koordinert og langsiktig strategi på tvers av myndigheter, utdanningsinstitusjoner og privat sektor. Hvis vi jobber sammen, kan Norge gjøre mer for klimaet og samtidig skape økt velferd og nye jobber.